Anders Jonassen, 20 år, nummer 7, back. Martin Jansson ringte og ville ha meg hit. Litt sånn trøblet for min del tidligere sesongen, og så føltes det veldig riktig for min del å komme hjem nå. Med tanke på studiene og det utenom hockeyen. Så fikk jeg bytte ham til BI nå i januar, og så alt lå til rette for å komme hjem igjen. Hvordan føler du deg blitt tatt imot her nå? Du har jo spilt mot guttene en par gang tidligere i sesongen. Nei, altså, det var jo spesielt å møte dem tidligere også, men jeg kjenner jo mange, så det å komme inn i treningen og liksom laget, det har gått veldig fint. Nå er det jo januar. Det begynner å nærme seg play-in. Leder serien, hvordan ser du for deg at dette blir fremover, og hva synes du om laget på da? Nei, altså, bra tempo på trening og har virkelig trua på at vi kan få til noe bra. Så vet vi jo at på slutten av sesongen så det spiser seg opp. Alle lagene knepper opp et par ekstra hakk, så vi må nødt til bare å fokusere på oss selv og så ta en kamp i omgangen. Men det er jo ikke en hemmelighet. Du er jo hentet inn hit for å etablere deg i første divisjon. Vi skal jo gjøre et forsøk her nå på å ta et steg videre. Ja, det er sant det. Det er jo målet i år er jo å rykke opp og få Nidaros opp i toppen igjen. Gi Trondheim et lag i toppen. Så håper jeg at jeg kan bidra med det jeg er god på. Det defensive spillet, og så samtidig bidra med å ta ansvar både på og utenfor isen. Hva er dine styrker som du selv ser da? Nei, hva skal man si? En back med litt ekstra størrelse og som egentlig kan, kanskje ikke den som smeller på mest, men som på en måte rydder opp da, bak, og så kan bidra forhåpentligvis litt fremover også. Mange bortekamper her nå på januaren. Vi har igjen en hjemmehelg. Gleder du deg til å spille foran et trønderske publikum igjen? Nei, det er jo dessverre bare to kamper jeg får i serien da, foran eget publikum. Men det er jo, jeg husker jo selv når pappa spilte her i TIK, og hvor kult det var med liksom et fullsatt Leangen, og hvor mye trykk det var. Så jeg håper jo vi kan gjenskape masse av det, og ser virkelig frem til å spille foran trøndersk publikum, og forhåpentligvis underholde dem litt nå. Hva ønsker du å si til det trønderske publikummet for at de skal komme tilbake til Leangen nå? Nå har vi to, som du sier, to kamper igjen før en fantastisk spennende play-in og et eventuelt kvalik. Nei, altså, man vet jo hvor mye et publikum betyr. Den støtten fra tribunen er jo helt ubeskrivelig. Møt opp, hva skal man si. Støtte oss, vi trenger det, og så skal vi gutta sørge for seier. Da ønsker jeg deg lykke til videre, og så ser vi nok helt sikkert mer til oss igjen. Tusen takk.